Vi er direkte inne fra Nord-Troms tingrett, og denne første dagen av rettssaken mot tidligere fylkesmann og fiskeriminister Svein Ludvigsen, som altså er tiltalt for å ha misbrukt sin stilling til å skaffe seg sex med unge asylsøkere. Og jeg har med politisk redaktør i Nordlys, Skjalg Fjellheim. Nå har vi opplevd aktors innledningsforedrag her, vi har hørt forsvarers kommentarer. Hvordan vil du oppsummere den første halve rettsdagen i denne saken mot Svein Ludvigsen? Nei, det som forventet, tiltalebeslutningen har jo vært kjent lenge og innholdet i den. Og nå har vi fått litt mer detaljerte beskrivelser fra påtalemyndigheten om hva som skal ha skjedd og hva som er grunnlaget for tiltalen. Og det er jo interessant da også å merke seg at forsvaren til Ludvigsen antyder at Ludvigsen kan komme til å erkjenne deler av disse forholdene, disse seksuelle relasjonene, men at han da ikke erkjenner straffskyld. Dere i Nordlys har jo hatt noen gode saker allerede her, men det er jo noen ganske rystende detaljer her om det som skal være nakenbilder fra hotellrom. Det er snakk om ganske omfattende bevismateriale i form av dokumenter, i form av chattesamtaler og føringer i hyttebok og så videre. Hvordan vil du oppsummere de bevisene som vi vet kommer? Ja, altså det er klart at det er jo intime detaljer som vil bli beskrevet og billedbevis som blir lagt frem. Så dette er jo bevisførsel som vil være utfordrende for Ludvigsen og hans forsvarer å tilbakevise. Sånn at det er vel liten tvil om at det har vært seksuelle relasjoner mellom Ludvigsen og disse fornærmede. Men spørsmålet blir altså om dette har vært frivillig, og om Ludvigsen har misbrukt sin maktposisjon til å utnytte disse asylsøkerne sin sårbare situasjon på det tidspunktet dette skal ha skjedd. Det er jo få som på en måte kjenner det nordnorske samfunnsliv som du gjør. Hvordan vil du beskrive Ludvigsens rolle i det de siste 30-40 årene? Ja, så Ludvigsen har jo vært en sentral samfunnsaktør i Nord-Norge helt siden han ble valgt inn på Stortinget første gang i 1989. Han ble senere fiskeriminister i mange år. Gikk av som stortingsrepresentant. Etter det ble fylkesmann i Troms, var fylkesmann i Troms i nesten 10 år. Og har også vært andre nestleder i partiet Høyre i en periode. Så det er klart det er en sak som har vakt enorm oppmerksomhet her i Nord-Norge. En av de mest kjente profilerte samfunnsmenneskene i denne landsdelen de siste 30 årene. Så denne saken har jo slått ned som en bombe og blitt møtt med sjokk og vantro. Og det er jo, som du sier, altså det er jo et stort presseoppbud her i dag. Det er selvsagt mye oppmerksomhet og trøkk rundt denne saken. Hvordan ser du på akkurat det? Nei, det er jo som forventet. Det er jo et dypt fall, dette vi er vitne til nå. Nesten uansett utfall. I norsk etterkrigshistorie finnes det jo nesten ingen eksempler på at en offentlig person, en embedsmann, en sentral politiker, har blitt tiltalt for noe lignende. Så sakens karakter tatt i betraktning, så er det ikke overraskende at det er stor nasjonal oppmerksomhet rundt dette. Tusen takk skal du ha, Skjalg Fjellheim, og de som vil høre mer om hva du mener, de får lese Nordlys de neste dagene. Også politisk redaktør i Nordlys, Skjalg Fjellheim, som jo omtaler denne saken da, som et dypt, dypt fall for Svein Ludvigsen. Og for å oppsummere det vi har hørt så langt i dag, så er det altså det startet med at dommeren leser opp tiltalebeslutningen mot Ludvigsen. Han svarte nei på spørsmålet om straffskyld på alle punktene, som forventet der altså. Deretter har vi også hørt aktors innledningsforedrag, hvor han har da mer detaljert enn i tiltalen gått gjennom de forskjellige hendelsene som skal ha skjedd. Det er altså snakk om det som skal være seksuell misbruk fra 2011 og utover mot tre unge mannlige asylsøkere. Det vi har fått høre er altså at Svein Ludvigsen skal ha tatt dem med på hoteller i Oslo og her i Tromsø. Det har vært forklart om seksuell omgang i en bil. Det er snakk om nakenbilder som skal finnes på telefoner. Og det er snakk om masse korrespondanse mellom Svein Ludvigsen og disse fornærmede da, på blant annet Facebook Messenger. Vi hørte også Svein Ludvigsens forsvarer Kai Våg komme med sine kommentarer her, hvor han advarer retten mot å lytte til rykter, sladder og konklusjoner som er gjort på forhånd, og sier at dette er en sak der de vil tegne et bilde av en samfunnsengasjert og
ja, tydelig samfunnsaktør som er engasjert og bryr seg om hva han driver med, og sier han frykter at aktor vil prøve å bruke dette mot dem i en... Og Ludvigsen har også kalt en rekke karaktervitner som vil komme i løpet av disse 11 rettsdagene som satt av denne rettssaken. Det ventet at Ludvigsen selv skal forklare seg fra torsdag morgen. Det skjer først etter at de fornærmede har vært inne og forklart seg her i Nord-Troms tingrett, som en vanlig prosedyre i bistandssaker. Det er jo satt av egentlig bare en halv dag til Ludvigsens forklaring, men det forsvarerne sier til meg her nå er at han mest sannsynlig vil bruke hele torsdagen på sin forklaring, altså hele den rettsdagen, og da er det ventet at han vil gå inn punkt for punkt på hva disse fornærmene har forklart, og da motsi det. Det har han sagt han vil gjøre, han vil svare nei på alle anklager, men at han er villig til å fortelle alt og svare på alle spørsmålene han får, og det er som Skjalg Fjellheim sier her, så mener han at forsvaren her langt på vei antyder at Svein Ludvigsen nok kan innrømme at det har vært noen seksuelle omgang og kontakt med disse fornærmene, men at han ikke har misbrukt sin stilling på noe vis for å oppnå denne seksuelle kontakten. Og det er jo det retten skal ta stilling til i tiltalen her, som for øvrig har en strafferamme på 12 års fengsel. Så det er en meget alvorlig anklage og potensiell reaksjon da, for 72 år gamle Svein Ludvigsen. Det som skjer her nå etter pausen, som varer til klokka 12, det er at en av disse fornærmede unge asylsøkerne skal inn her og avgi sin forklaring. Det vil da være lukkede dører for publikum i rettssalen, men vi i pressen får være til stede, og vi kommer til å rapportere fra hva som blir sagt under den forklaringen. Det er ventet at det kan ta resten av dagen i dag, så det kan du følge med videre på dagbladet.no.